Palmesøndag. Denne søndagen som innleder påsken. Rune og jeg, vi er klare for å presentere noen nydelige gjester som vi håper både vil inspirere og utfordre deg inn i påskeuken. Ja, for barndomskameratene Håkon Kristoffersen, Martin Febang og Kjell Even Våraker har vært en vennegjeng hele livet. Og da de fylt 50 ønsket de seg penger for å kjøpe en varebil. Hva de har bygget opp utifra det, det er både rørende og stort. Straks skal du nemlig få se mer om Evas matkasse. Ja, og så har vi en trønderokker og en klarsynt mann fra Snåsa. At de i sin tid skulle finne tonen, det var kanskje ikke en selvfølge, men Chan Torsvik er i disse dager aktuell med en salmeplate der han har tonesatt tekstene til nettopp Joralf Gjerstad. Og Chan, han er på vei til oss for å fortelle mer om dette spennende prosjektet. Og mange har sikkert fått med seg at det har kommet en flunket ny revidert Bibel. Bibel 24 har gjort Goliat faktisk en meter kortere. Og begrepet tjener har blitt til slave. Hvordan jobber man egentlig når man skal forny Bibelen? Jorunn Økland, kanskje Norges fremste på akkurat det her, hun kommer straks hit. Ja, jeg synes vi skal sette i gang her, Rune. Det kan vi godt gjøre. Ingen grunn til å vente. Hjertelig velkommen skal du være til denne ukens hovedkontoret. Kjenner du noen nyheter, kanskje, Anette? Altså, om det gjør. Vi har så mye nyheter nå, Rune. Okay. Og vi prioriterer selvfølgelig alle tipsene vi får. Vi vet at det skjer mye denne påsken. Men vi får bare sette i gang. Ja. I vår frue kirke i Trondheim så holder de åpent hver dag gjennom påskeuka. Der vil det bli servert mat, det vil være åpent rom, kultur og små påskemesser hver dag. Og på skjærtorsdag er det faktisk helstekt lam på kirkebakken klokken 12. Det er påskespill, altså gateskuespill, klokken 13. Og skjærtorsdagsmesse klokken 14. Langfredag er det blant annet korsvandring og åpen kveld i kirka med innlagt langfredagsmeditasjon. De har en åpen kirke hvor alle er velkomne til fellesskapsmåltid, samtaler og korte messer som følger påskebudskapet. Og da er det jo viktig at vi sier at det er kirkens bymisjon som driver vår frues kirke etter oppdrag fra Nidaros domkirke. Mm. Og vi kan jo ta med en nyhet til vi fra Trøndelagen. I Nerskogen kapell skjer det nemlig også ting i påska. På skjærtorsdag er det gudstjeneste klokka 19.00 med pastor Geir Morten Rogstad. Det blir sang og musikk ved Jorunn Louise Husan med familie, og selvfølgelig nattvær og kirkekaffe. Ja. Og så har vi fått et tips om at i Vikeså misjonshus i Bjerkreim kommune, der har de en lang tradisjon for langfredagsmøte, så også i år klokken 19.30 presenterer Song Set, som er en mannlig sanggruppe med eget band, tanker om påskebudskapet gjennom sanger, tekster og bilder. Og så er det som nevnt, altså mange kirker og menigheter som arrangerer påskevandring denne påsken. Det er skjærtorsdag, langfredag, påskeaften og første påskedag. Det gjør også Philadelphia-kirken her i Tigerstaden. Og som de selv skriver, vi skal gå tett på Jesus og fortelle påskehistorien, verdens viktigste fortelling. Det er Egil Svartdal som leder disse dagene i år. Uansett hvor du er, gå inn på nettsidene til din lokale kirke, eller om du er på fjellet. Det er sikkert en kirke eller et kapell der også. Det er garantert noe der som du kan få med deg den neste uken. Den 14. mars ble det sluppet en helt ny revidert Bibel. Eller, hvor ny er den egentlig? Og hvordan skal vi vanlig dødelig forholde oss til at fagfolk endrer tekstene som vi har trodd var oversatt fra en grunntekst som er konstant? Vi har med oss professor i teologi Jorunn Økland fra oversettelsesutvalget i Bibelselskapet. Hjertelig velkommen til deg. Tusen takk. Altså, dette er et felt du kan mye om. Når du sikkert av den siste uken, det har vært hektisk, vil jeg tro. Har det vært en slitsom uke i forbindelse med lanseringen? Altså, jeg blir jo litt gira, ja, så jeg blir liksom bare mer gira jo travlere det er, så det har gått helt greit. Men det har jo vært mye, det har jo det, et hektisk, tett program. Ja, ikke sant? Ja. Men du, du må hjelpe oss, Jorunn, oss enkle sjeler, snakker jeg for oss begge, Rune. Det gjør du, faktisk. Ja. Hvordan går man frem? Hvordan jobber man når man skal fornye en bibel?
Det er litt ulike måter å jobbe på, alt etter hvor lenge det er siden siste skjedde. Disse internasjonale store organisasjonene av bibelselskaper, de opererer med en sånn 30-års syklus, at en gang i hver generasjon så skal det være en grundig revisjon av Bibelen, da man liksom omtrent starter helt på nytt og går gjennom hele teksten grundig. Ikke oversette på nytt, fordi det er jo litt vanskelig å tenke at man kan liksom finne opp igjen det varme vann etter så mange år, men i alle fall at man leser gjennom alt og sjekker alt. Og det er for at enhver generasjon skal på en måte ha rett til å kunne lese Bibelen på et språk og en språkføring som de forstår. Det er på en måte bibelselskapenes forpliktelse. Innimellom der så er det litt lettere revisjoner, ideelt sett kanskje hvert 8. til 10. år, men i alle fall da en mindre imellom disse her generasjonsoversettelsene. Og det er en sånn litt mindre vi har gjort denne gangen. Mm. Og da består prosessen ikke å lese fra begynnelsen av og endre på alt som man synes bør endres, men vi har basert revisjonen på innkommende forslag. For bibelselskapet har en slags fanklubb der ute som leser Bibelen nøye og observerer ting, merker seg ting og sier «Dette høres litt rart ut». Eller «Jeg har holdt en veldig god andakt om akkurat denne teksten, og den sender jeg til dere». Eller at det kan være fagfolk som har skrevet en vitenskapelig artikkel om noe. I vår tid nå så har jo også oversettelse i seg selv blitt et veldig sånn, aktuelt tema, så nå er det jo mange som også faktisk forsker på oversettelse, mye mer enn før. Så Bibelselskapet har gått ut veldig åpent og bare invitert folk til å sende inn synspunkter eller artikler eller prekner eller hva som helst, og så har vi gått igjennom alt dette, og det var jo en god del 1000 sider, for å si det sånn. Og så var vi da en liten gruppe som laget noen lister over ting vi syntes at dette bør vi ta med videre i prosessen. Og så var det dette oversettelsesutvalget som i helhet som lagde en prioriteringsliste, fordi vi skjønte at vi ikke kunne få med alt, og så har vi satt oss ned for å jobbe med det som da var første og andre prioritet i alle fall. Mm. Og hvordan har tilbakemeldingene vært stort sett på det som har vært gjort så langt? Nei, altså nå er den jo akkurat sluppet, så det får vi jo bare se på. Men, men vi slapp jo en del endringsforslag i 2022, bare sånn for å teste vannet, ja. Eller hva man skal si. Og da er det klart at da kom det jo mange reaksjoner, og noen av de reaksjonene har vi også da tatt i litt av retning og tenkt at ok, men da får dette være noe vi kanskje venter med til neste gang. Men jeg tror at kanskje den måten å slippe noen sånne prøveballonger, det er ikke sikkert det var så veldig lurt, for det er klart at når folk bare hører de og ikke ser konteksten, og ikke så hvor lite dette egentlig var, ja. I lyset av at Bibelen tross alt det er ganske mange sider, så kan det godt være at det opplevdes mer dramatisk enn det vil være når folk setter seg ned og leser teksten og ser at ja, men dette her er jo ikke så stor endring da. Selv for meg da, som leser Hellige Vorde ditt navn i mitt hode, for jeg har gjort det siden jeg var 2 år, visst nok. Men jeg skjønner jo at det er jo ord som jeg knapt nok skjønner selv. Og at da man da bruker andre ord, hvordan folk klamrer seg fast til det de hadde en gang. Ja, altså og det er jo litt derfor at Bibelselskapene internasjonalt har den ideen at hver generasjon skal få, eller på en måte ha rett på en bibel på en språkform som de selv forstår. Altså at det er greit at du klamrer deg fast til Hellige Vorde ditt navn, men det er ikke sikkert at de som er konfirmanter i dag skal lære det. Nei, det er ikke vanskelig å forstå det. Det skjønner jeg godt. Som sagt, Vorde er ikke et ord jeg bruker. Nei, det er ikke den, nei. Ja, ikke annet når jeg ber Fadervor. Ja. Men det ligger der, ikke sant? Ja. Ikke for at jeg synes det er en bedre versjon enn den i dag, på ingen måte. Kanskje tvert imot. Men det er den som sitter. Men det er den som sitter. Det er ikke noe annet grunn enn det. Nei.
Men hvis vi går, Jorunn, litt sånn konkret inn til noen av begrepene her da, som har kommet meg for øre, at det har vært gjort noen endringer. Sånn som tjener, for eksempel, som har blitt slave. Hva er bakgrunnen for det? Hvordan går det frem da? Bakgrunnen for det er at det er det greske ordet for slave som konsekvent brukes i grunnteksten, de stedene der det er oversatt noe med slave i det nye testamentet. Men hvorfor har ikke det da vært brukt før? Ja, det er et veldig godt spørsmål. Og jeg tenker det er fordi at man kanskje har syntes det har vært litt ille. Og at det har, at for eksempel Paulus snakker om slavene i menigheten med den største selvfølge. Altså fordi for oss som lever i en annen type samfunn, så er jo det litt vanskelig, og det og at slavene skal adlyde sine herrer. Og, men også at Paulus kaller seg selv slave, er jo veldig er jo fremme. Det var jo noe av det som det kom sterke reaksjoner på. For han innleder alle brevene med noe sånn som Paulus, som er slave for Kristus. Og det er jo fordi at mange, når de hører det ordet, så har de bilder, kanskje sånn filmer vi har sett på TV fra den amerikanske amerikanske slaveriet, som jo var noe av det verste som har vært i historien. Altså, det var på en måte industrielt, på samme som holocaust, på samme måte som holocaust var industrielt folkemord. Det kan ikke ha vært folkemord før eller siden, men det var liksom industrielt, og den amerikanske slaveperioden var industrielt slaveri, og jeg sier ikke det for å liksom si at i romertiden var det så mye bedre, men det var det at det var også et veldig stort hierarki av slaver, så noen kunne ha det helt greit, og noen slaver var rike nok til selv å ha underslaver, så det var sånn, men den viktigste grunnen, altså det er bakgrunnen, men den viktigste grunnen er at dette samfunnet som særlig det Nye Testamentet ble til innenfor, var et veldig, veldig lagdelt samfunn, og man hadde massevis av termer for ulike typer tjenere og ulike typer slaver. Og det var så på en måte presis språkbruk at hvis man ville si tjener, så var det mange ord å velge mellom. Ja. Men når man valgte da å si slave, så var det fordi man mente slave. Så har du jo det med fortapt og tapt. Det har jo vært mye diskutert. Ja. Er man redd for at det skal lyde litt for brutalt eller direkte? Eller sånn? Ligger det noe der? Eller? Fortapt var... Det var aldri noe ordentlig norsk ord utenfor en bibelkontekst. Den aller viktigste grunnen er at ordet på gresk er hentet fra krigsterminologien. Mm. Så det handler om å invadere en by og legge den øde. Eller da det brukes i aktiv og passiv form, så det kan være at man snakker om en by som går til grunne. Og byen går til grunne som resultat av da en ødeleggelse. Sånn at vi i oversettelsesutvalget hadde egentlig foreslått gå til grunne som oversettelse, for det ville være mest direkte ifra gresken. Men det ble det jo da sterke reaksjoner på. Så måtte vi tilbake og jobbe med det. Og da var det sånn at dette med fortapt, det kommer egentlig fra den første tyske oversettelsen til Martin Luther, som hadde verloren, som kan bety mistet. Altså et ganske på en måte mildt ord, sånn, og dagligdags ord. Og det ble tatt inn i dansk, i den første danske oversettelsen. Og der ble det fortabes, men også det var et ord som var i litt bruk i dansk, for det dansk og tysk er jo tettere. Men på norsk så var det liksom ingen referanseramme for dette, så det eneste stedet dette ordet brukes, er jo akkurat her i Johannes 3,16. Og når ordet ikke har noen kontekst ellers i det norske språk, så vet man ikke helt hva man skal gjøre med det, og da legger man alle sånne forestillinger og angst og frykt, altså det blir noe veldig skremmende, som det ikke er på tysk og dansk. Og så kan du si at en by som ødelegges, som går til grunne, er jo noe fælt og skremmende. Og det var jo derfor vi ville ha gå til grunne. Men nå har det altså blitt tapt, som samsvarer mer med det som da var på dansk og tysk. Kan jeg få lov til å bekrefte det? Jeg har tapt veldig mange kamper på tysk, og da heter det forloren. Det er helt riktig, og det betyr tapt. Ja, men kan man også gå i den grøfta og
endre det for at det ikke skal være så dramatisk? Altså, jeg mener, det er jo mye i denne boka som er brutalt. Ja. Ja, og som vi må på en måte forholde oss til om vi liker det eller ikke. Sånn at vi har egentlig, jeg skal ikke si vi har prøvd å gjøre den mer brutal, men altså både dette her at vi ønsker å få fram et alvor som jo går til grunne vil reflektere, men også dette her med slave. Mm. Det er jo, og dette her med, altså når Kristus, eller når Jesus innstifter nattverden, og vi har erstattet alle disse omskrivningene med kropp, og menneske eller kjøtt og blod har erstattet det med den direkte oversettelsen av det som står på gresk, nemlig sarx, som jo er kjøtt. Altså så høres det jo helt brutalt ut når Jesus snakker liksom om, ja, dere skal tygge kjøttet mitt, og dere skal liksom, altså, for han snakker jo om det på en veldig sånn direkte måte. Og det, så der er nok, ja, jeg tror at mange som leser nå kanskje vil synes den er litt mer brutal, faktisk. Mm. Det er det, ja. Men Goliat, heldigvis, han har blitt en meter kortere. Jeg var veldig skummel når jeg leste Barnebibelen, for da var han 3 meter. Ja. Mm. Men hvordan kan han nå ha krympa? Ja, og det handler om det andre som du spurte om i utgangspunktet, om at på en måte grunntekstene forandrer seg. Altså, for vi har ikke Toraen, altså vi har ikke loven, altså de 5 Mosebøkene, sånn som Moses fikk den på Sinai, det er steintavler og skrivematerialene der, de er jo mistet, så det er avskrifter vi har. Og prinsippet for bibelforskere er at vi skal alltid prøve å finne de eldste, og finne den eldste versjonen av teksten, og det er den eldste versjonen av teksten vi skal oversette. Og så skjer det jo av og til da, at noen finner nye, på sitt gamle håndskrifter. Og i dette tilfellet så handler det om Dødehavsrullene, som mange sikkert har hørt om, men der i Qumran, der de ble funnet, der fant man også mange gamle manuskripter til den hebraiske Bibelen, altså vårt gamle testamente. Det at teksten forandrer seg litt og ble da standardisert mange hundre år senere, det er liksom, ja, det er sånn som man har visst om, men man har da oversatt denne såkalte Masoret-teksten, som er resultat av et viktig arbeid som rabbiene gjorde på en god del senere tidspunkt. Og så visste man da at den eldste oversettelsen til gresk, fra hebraisk, av det gamle testamentet, den såkalte Septuaginta-oversettelsen, den hadde litt andre varianter en del steder, men så tenkte man at det er en litt fri oversettelse, så vi oversatte allikevel den teksten som er mye senere på hebraisk, men er litt mer sånn standardisert. Men så, når da Dødehavsrullene blir oppdaget, og bibelmanuskriptene der, så, som da er 1000 år eldre enn denne her såkalte Masoret-teksten, så bekrefter noen av disse Dødehavsmanuskriptene den greske oversettelsen, heller enn den senere standardiserte hebraiske teksten. Mm. Og da vet vi at, ok, hvis Septuaginta har at Goliat var liksom litt kortere, og denne her, disse manuskriptene fra kopiene, det er av samme tekst fra Dødehavsrullene, sier det samme, og det jo da er 1000 år eldre enn den teksten vi har nå, så er nok det den eldste og mest opprinnelige formen, sånn at Goliat har nok vokst litt med tiden. Han var svær i hvert fall. Han var svær, det er det ikke noe tvil om. Sånn at når da folk sier til meg, liksom, ja, men det er feil å endre på Guds ord, eller det er feil å endre på Bibelen, og så sier, når vi da kommer med en ny utgave, eller folk har jo sagt det også om 2011 eller sånn, så spør jeg, ja, hva er da den riktige utgaven? Og som regel er det bare den forrige. Og hvis jeg spør, ja, er det for eksempel da, er det da den danske første oversettelsen til dansk fra 1500-tallet med gotisk skrift og 1500-talls dansk, liksom? Eller er det jo da, altså hvis man ikke skal endre på noen ting, så må man jo lese grunntekstene. Og det er jo sjelden at folk mener at det man skal gjøre. Da må alle lære seg gresk og hebraisk, og gjerne for meg. Jeg synes det ville vært fantastisk. Ingenting er veldig likt bedre, men det er som regel ikke det folk mener når de sier at man ikke skal endre på Guds ord.
Og da, da er det ofte bare forrige variant, at man henger liksom litt etter. Du, da til vi har lært oss grunnteksten, Rune, så er jeg veldig glad for at Jorunn går foran. Ja, hjelp oss litt og gjør det mest forståelig. Tusen takk skal du ha, Jorunn, for at du kom. Takk for at jeg fikk komme. Tre barndomskamerater midt I livet arrangerer et stor 50-årsfest. Ja, de kunne jo ønsket seg nytt sportsutstyr eller penger til guttetur til Alpene, men de samlet heller inn penger til å kjøpe en varebil. Varebil. Ja, denne historien trenger en forklaring. Her hos oss har vi nå Håkon Kristoffersen, Martin Fevang og Kjell Even Våraker. Hjertelig velkommen hit. Takk for deg. Altså, dere må jo være definisjonen på gutta krutt. Her dere sitter, og inspirasjon også til Viggo Venn, for dere har jo hatt I vestene her lenger enn han komikeren. Dere får virkelig ballen til å begynne å rulle. Og fortell nå, hvem av dere var det som kom opp med ideen om varebil, egentlig? At dere skulle ønske dere det? Sånn det egentlig begynte var at vi satt på hytta til svigermora mi nede I Kragerø, og så skulle vi planlegge 50-årsdagen vår da. Og så sier han Martin at... Jeg synes det dumt å kaste bort tre lørdager. Kan vi ikke gjøre det sammen? Nå har vi to helger med på hytta. Enda flere gaver da. Ja, det kunne det også bli. Så det endte med at vi arrangerte felles 50-årsdag. Og så sier jeg at jeg har det jeg trenger I livet. Det tror jeg dere har, gutter. Kan vi ikke finne på noe felles vi kan samle inn til? Og så tror jeg du kom opp med forslag om Evas matkasse eller bil. Ja. Fordi at vi visste at vi hadde opptatt. Ja, og vi hadde noen husmødre I kirken. Som allerede holdt på med å prøve å hjelpe noen vanskeligstilte I Drammen. Så at, kan vi ikke prøve å skaffe en bil? Det jo noe som heter matsentralen. Jeg sender melding til matsentralen, sier han, og spør om vi kan få lov å hente mat der. Matsentralen har de fleste hørt om etter hvert. Mm. Så som sagt, så gjort. Og så kom navnet opp, fordi Adams matkasse var opptatt. Det kjenner vi til, ja. Og Evas matkasse, det jo litt sånn... damen av med morskjærlighet og litt sånn forskjellig også, så det var litt, humor, litt dypere ja. dypere mening på det også ja. Men det jo gøy å se dere sammen her nå det du Håkon som på en måte den organisatoren altså, som hadde kontaktene og så egentlig det... for å være veldig dårlig organisator hvordan arbeidsfordelingen her? Ja arbeidsfordelingen sånn at Håkon har hovedkontakten med matsentralen og hatt hele tiden egentlig Og det fungerer veldig greit, det. Jeg satte meg ned helt første uka, og så sier at på den 50-årsdagen så forteller vi jo å ha laget en PowerPoint-presentasjon, og sier at dette det vi skal ha penger til, og dette det vi har bedt om penger til. Og det Kjell Even, han mediemannen, så han har laget det. Og så sier jeg, og jeg har bankkontoen, så dere kan sende penger til den. Og så ender vi da opp med å... at jeg setter meg ned og lager liste, og så får vi 30 stykker, var det som poenget mitt. Vi får 30 stykker allerede første dagen på den 50-årsdagen, så dette vil jeg være med på. Så presenterer vi det I kirken etterpå, og da har vi ganske snart samlet 60. Nå opererer vi med 80, men jeg har ikke hatt problemer med å få frivillig hele tiden. Ja, lage ventelister egentlig. Ja. Så skjønner vi at dette får en viss et visst omfatt, dette blir for liksom, blir en viss heter for noen størrelse på. Så vi ber reisemeter Nina Solberg om å være med oss ganske kjapt, sånn I 2017 allerede når vi starter. Du var den som var flinkest når det gjaldt økonomi I ungdommen. Jeg? Nei. Du? Du, ja. Nei. Du og da. Men så startet vi opp den første mandagen, og vi hadde jo samlet og lagt maten utover, og vi visste jo ikke egentlig hva som forventet vårt. Men hvor var det dere gjorde dette da? Altså når du sier at la maten utover Ja, vi har I Drammen, Philadelphia-kirken I Drammen, der har vi et sidebygg til kirken vår som vi leide vel akkurat da Ja, vi leide Og det fikk vi lov til av kirken også bruke Så vi la maten, har vært inne på matsentralen og hentet og la utover og vi delte ut mat til fire personer som kom innom da Første tirsdagen Første mandagen Ja, og da hadde dere sagt fra at her går det an å komme, eller? Vi hadde ikke gått ut offisielt eller noe media eller noe. Vi hadde bare gått ut via de få vi kjente og visste at var trengende. Og litt kontakter inn mot rusmiljø, og det kom en 2-3 rusmisbrukere og litt sånn. Så I uke 2 så var det vel plutselig dobbelt så mange, tror jeg. Det lokale vi bruker heter Elvescenen, og det et lagerbygg som bygd om til mingleområdet og scene for ungdom og barnearbeid. Ja. Som ligger vegg I vegg med kirken nå I Drammen.
Kjerka vår har jo hatt arbeid i fengsler, blant annet gjennom 40 år i Drammen fengsel. Nå er det jo lagt ned, så nå har vi ikke det lenger. Men det var jo flere av dem som på en måte jeg kjente igjen fra bak myrene, som på en måte slapp ut og kom til oss og hentet mat, og som vi hadde flotte samtaler med. Og det er klart at kjerka vår har vært opptatt til at vi skal være i utstrakt hånd, så kan bety noe for folk som har det vanskelig. Og det har vi fått lov til å gjøre på mange måter, og der har på en måte Evas matkasse tatt over mye. At folk kommer til oss, blir snakket med, får mat. Jeg opplever at folk synes det hyggelig hos oss. Så å drive noen stor reklame gjorde ikke det, det jungeltelegrafen tok seg av det på en måte, at ryktet gikk, eller hvordan gjorde det? Vi lagde et bittelite postkort, Kjell Even lager sånn postkortstørrelse på et tegn, og så delte vi den til en par NAV-ansatte som vi visste at hadde kontakt med noen, og så hadde jeg en bekjent på barnevernet. Så, men jeg sa, dette skal ikke være i stedet for, dette skal være et supplement til noen som virkelig trenger det. At ikke vi liksom ble remt ned av at køen ble hos oss i stedet for på NAV. For det er ikke det vi ønsker. Men, og det skjønte de NAV-ansatte som holdt på med det. Så de hadde det som et supplement, og da går jungeltelegrafen litt også. Ja. Varebilen står den utenfor her nå, eller? Nei. Måtte dere kjøpe ny? Ja, vi har kjøpt ny. Ja. Vi endte med en liten blå hajes når vi startet. Og så hadde vi sagt, når vi spurte kirken om å få lov å drive med dette, for vi fant på først og spurte kirken etterpå. Det skal ikke koste kirken noe, så da måtte vi ut og ringe litt. Og det har også vært det som har vært fantastisk moro å oppleve, at vi får næringsliv i Drammen sier at yes, dette skal jeg være med på, for dette skjønner vi at betyr noe for neste mann. Sågar to voksne bosniere som kommer til Norge og driver bedrift i Drammen sier, jeg vet hva det betyr, så gjerne å stå i 1993 med bærepose på Brangestad og ikke vite hvor jeg skal gå. Dette skal jeg være med på. Selv om de ikke har noe tilknytning til kirken. Så det er moro å oppleve. Og det har vi liksom rullet videre, og nå kjører vi en litt større varebil bare. Og før korona nå, så hadde vi det jo, holdt jeg på å si, litt grann hyggeligere med de som kom og brukte oss. Da hadde vi jo inne, og vi hadde kaffeservering og prata, og mange enskilde som kom for oss å få seg en god prat. Da. Ja. Så da var det liksom også den biten der som ble litt mer tilfredsstilt hos folk. Og den perioden så endte opp med at vi befolkte alfakurs, og var 32 stykker som meldte seg på. Men vi bare vært med to ganger, så måtte vi stenge ned. På grunn av korona. Ja, naturligvis. Ja, men hvor mange er det som får hjelp, da, tror dere, sånn totalt? Det er jo eksakt halv det, sikkert. Vi har jo sånn en pose til hver familie. Og så nå på mandag så plukket vi vel rundt 430 poser, ja. Og så er det også de som hjelper til, de er også folk som kan ha det litt grann behov for litt. Så kanskje, det går nok fort 10-15 poser der også. Så kanskje mellom 430 og kanskje til og med 500 et eller annet sted rundt der. Så det er ganske mange. Det er jo fantastisk, ja. Som da har blitt en realitet etter bare noen tanker du hadde på hytta, fordi at det var tre helger som måtte gå til 50-årslag. Ja. Fantastisk. Nei, og det er ukrainere som har blitt snakket involvert dere i, og jobben med krigsskade, ikke det? Ja, det som jo har vært veldig spesielt er at når krigen brøytet i Ukraina, så den andre mandagen etter at det hadde skjedd, så står vi tre igjen etter at vi var ferdige. Og så prater vi sånn, hva gjør vi nå, gutter, når vi hører at det kommer så mange ukrainere til Norge? Og plutselig så banker det på døra, og der står det 15 damer med noen unger. Og så spør, har dere noe mat også? Det ble starten på det Ukraina, eventyr er feil å si, men det vi har opplevd rundt det, for det har vært veldig spesielt. Ja, det handler jo om. Og senest på mandagen så var det 400 ukrainere som fikk mat hos oss. Oi. Men utfordringen med det er at vi skulle så gjerne gjort oss enda bedre forstått blant dem. For det er få dem som kan norsk og få dem kan engelsk, og da blir det vanskelig å få en kommunikasjon mellom oss på norsk og dem på sitt språk. Og det er en stort ønske og en drøm for oss, som vi kanskje håper at det sitter noen der ute og hører på, som kunne tenkt seg å være med på å hjelpe et stort arbeid. For veldig mange av dem ønsker å også få tak i det vi har i hjertet vårt, nemlig trua på Jesus Kristus. Mm-hmm. Og som dere viser i veldig god grad i praksis, for å si det sånn. Du, jeg blir jo nysgjerrig, for dere ligger jo ikke på latsida, dere gutter. Hva er det dere ønsker dere til 60-årsdagen? Jeg vet at det er mange år til, men ja, det er ikke så mange år til.
Nei, vi har... Ja, kom igjen. Vi, jeg tror da ønsker vi at vi skal kunne kanskje ha lagd en sånn kontaktkafé eller et eller annet sånt. Ja. Ja, for de som trenger å komme litt ut og få en hyggelig prat med folk. Det vi har merket nå da, etter at alt det har skjedd, og vi har fått så mye greier, er at dem som var hos oss først, som var vanskelig stilt i Drammen, som hadde utfordringer med rus og sånt, nå, dem har på en måte blitt litt borte, for dem har ikke... armer som gjør at den brøyter seg fram. Nei, og de trives ikke i, når det står 300 stykker ut på plassen og venter. Nei. Så vi har jo en som en Joakim hos oss, som har vært rusmisbruker selv. Han brenner jo for det, så han er jo kjører og leverer til fort 20-30 stykker hver mandag. Ja. Ja. Til sine. Så vi har jo til sine, jeg sier jo gamle bekjente, ja. Og forteller dem hva som de faktisk kan få til en endring i livet sitt. Mm. Så, men drømmen vår er nok å kunne åpne en sånn type kontaktkafé hvor vi hadde hatt den koblingen mot evangeliesenteret, men hvor vi kunne be dem inn. Og ikke nødvendigvis at alle må ha et rusproblem, men rett og slett et kontaktkafé for å skape det sosiale. Som, så det er nok det som kanskje jobber frem imot, selv om ikke det har vært, vi har ikke tenkt tanken og 60-årene, for jeg synes det er litt lenge til, altså. Jeg mener ikke. Men dere gjør jo andre ting her i livet også, for hvordan folk har tida til jobb? Ja. Nei, det går bra, det begynner du tidlig, så går alt fint. Ja. Og så må du ha eget firma ofte, og det hjelper. Ja. Ja. Jeg jobber i eget firma og har nok hele livet vært der at jeg har kunnet bruke litt tid, men du må jo bare ha gjort jobben din, så da blir du kanskje sittende med litt andre ting på kvelden. Det går litt, det flyter litt i hverandre. Ja. Og det er kjempeflott når du kan ha en sånn fleksibel hverdag i arbeidslivet. Ja. Men så er det jo også utrolig inspirerende, for jeg tenker dere er jo i en alder hvor veldig mange reiser på hytta, og man liksom, nå kan vi begynne å tenke litt på oss selv. Og da har jo dere virkelig brettet opp ærmene, altså. Så takk skal dere ha, på vegne av hele Drammen. Og så er det jo da en oppfordring til dere der hjemme, hvis dere bor i nærheten av Drammensområdet, og tilfeldigvis er en kløpper, dere trenger ikke å være kløpper heller, men forstår ukrainsk og kan gjøre dere forstått på det, så ta kontakt med de gutta her, eller med oss her på hovedkontoret, så skal vi videre formidle det. Takk for at dere kom. Takk for at vi fikk komme. Ja. Hyggelig. Kjempeparty. Vi må ta en liten reklamepause, men etterpå skal du få møte en trønderokker som er aktuell med en salmeplate. Ja, Jan Torsvik kommer straks hit til oss. Han vant første sesong av X-Faktor her i Norge tilbake i 2009. Han har ligget på førsteplass på VG-lista, solgt til gull, og han har turnert rundt om i hele Norge. Nå er han aktuell med en salmeplate, der han har tonesatt tekster av Joralf Gjerstad, kjent som Snåsamannen. Jan Torsvik, hjertelig velkommen hit. Tusen takk for det. Du, sist vi så deg, det var jo i 24-stjerners julekalender. Ja. Var du klart å brekke et bein, eller hva var det? Går det bra med det nå? Ja, nå går det. Det går likere nå, som jeg sier. Jeg er fra Namsos, så kan vi se det. Nei, det ble jo sånn da. Når de skal ha meg til å danse, jeg prøvde jo å si det at det kan jeg ikke. Jeg har spilt mye til dans, men å danse, det er jeg dårlig på. Og det beviste du da? Jeg er jo bevist. Men nå er du oppe og går igjen. Nå er jeg oppe og går. Ja, og nå er du altså da aktuell og klar for turné med en salmeplate. Ja, dette er jo en plat som ble spilt inn i 2020, men som jeg nå er klar for å ta med på veien. Vi har jo hatt et tid med koronaverden og litt forskjellige ting som har gjort at dette har vært et slags sideprosjekt til meg, da, som jeg har måttet vente litt, men nå er jeg klar for å ut og spille det. Ja, jeg kjente ikke til at dere hadde en relasjon, men du har altså eneretten til å tonesette alle diktene til Joralf. Fortell litt om bakgrunnen. Hvordan ble dere kjent? Det er mange år siden. Han har jeg kjent egentlig siden jeg var en 16-17 år, liksom. Sant? Så at, han har vært en god venn og vært en liten mentor for meg, og en som på en måte viste meg litt vei, da. Så på en måte så har jo herre vært et vennskap som har vært over mange år, men det med at jeg fikk tonesett salmene hans, var jo noe vi snakket om helt på siste tida hans, da. Så da det kom på banen. Ja.
Ja, hvordan var det å jobbe med tekstene? Eller kanskje først jeg skal si at vi to kjenner hverandre godt. Ja, vi gjør noe. Så at dem som ser på skjønner det. Ja. Det er mange år, det er sikkert 10 år nå at vi har hatt kontakt og vi er i samtalegruppe sammen, ikke sant? Ja, for jeg ikke så bevandret i fotballverdenen, men jeg regner ikke med at Jean har spilt samme... Det er korrekt, han er omtrent like lite innsikt på fotball som du, ja. Som Anette har. Jeg har spilt på midtbanen på Lerkendal, da. Jeg har jo det, ja. Men med gitar, ja. Ah, ikke sant? Det er korrekt, ja. Neida, men tilbake til det med tekstene. Ja. Hvilket forhold har du til tekstene til en Joralf? Og hvordan kom du på melodiene? Det er jo sånn at når de tekstene kom, så var jo de skrevet på gammel nynorsk. Så for meg så ble det ikke helt rett. Jeg måtte gå noen runder med meg selv. Hvordan skulle jeg knekke koden på det her? Og da var det også ord der som, ja, til min unge alder, gjorde at jeg måtte ha litt hjelp. Så jeg hadde en flott venn som jeg har i Namsos, som heter Rolf Mokkelbust. Skrev jo mye fint for DD. Ja. Han er gammel lærer og tekstforfatter. Så han hjelpet meg og fikk oversatt noen av tekstene til trøndersk, og så gjorde jeg resten selv. Så når jeg fikk gjort om det på en måte til trøndersk, så ble det mye mer sjan da, i det. Ja. Jeg fikk til å bære det mye mer. Og så er det handlet om å forvalte det her da, på en god måte. Og da... De tekstene, når jeg begynte å se mer og mer på dem, Rune, så var det noe med at de rørte meg. Og tekstene ga plutselig mye mer mening til meg, når jeg begynte å se litt ordentlig på det. Og så når jeg da fikk tonesatt til det her, så ga jeg kanskje liv til dem, på en måte. Og så... Jeg husker en av fine helsningene fra Joralf for mange år siden, så skrev han til meg: takk for de toner som du makter å lage som blir tilført tonenes verden. Nei. Og jeg vil si det sånn at de tekstene og de sangene her og melodiene, jeg føler at jeg hentet ned det, altså. Det var bare å sette med teksten, og så en kameraten min med gitaren, sant? Og så kom det til deg? Så kom det. Er det noe felles tema, eller noe som går igjen i disse tekstene? Det er jo en rød tråd med at han Joralf var jo både klokker i Snåsakirka, og han var en kristen mann, og du vet at tekstene har et bra sprang egentlig, men det jeg har gjort, jeg har prøvd å tonesette dem, det er at de står for seg selv hver enkelt sang. Og så har jeg satt sammen her som en plat. Så når man skal høre på den her salmeplata, som heter Viljenskraft, så anbefaler jeg å høre den fra start til slutt, for jeg har tenkt gjennom rekkefølgen på det. Ja. Så det var en greie. Og så er jo dette her litt spesielt, da, for at jeg tonesatt jo dette her alene med meg og gitaren. Mm. Og så spilte jeg en enkle demo til bandet mitt, så de, og fortalte at jeg holdt på med et sånt sideprosjekt med det her da. Og så er jo her i koronatida, så det var rimelig rolig tid da. Og så var jeg i Namsos og gjorde en sånn digital konsert, for det var veldig populært akkurat det tida her. Og så sier jeg til bandet, når vi først var i Namsos, så skulle vi tilbake til Trondheim, så sier jeg til guttene: du, kan jo ikke stoppe på Snåsa når vi er på tur hjem, og så spiller vi inn den der salmeplata. Og de måtte litt sånn, jaha, liksom, skal vi gjøre det, ja? Og så ringte jeg, tok noen telefoner, og så fikk jeg ordnet opp med lyd og opplegg, så de var klar. Så neste dag så møtte vi opp i Snåsa kirke, og hele bandet inn i kirka, og de var litt sånn der, ja, men hva skal vi gjøre, da? Altså, de hadde jo liksom hørt dere demoen min, men ikke noe mer enn det. Så sier jeg til dem, det var ganske streng her, så. For da sier jeg, spill fint. Spiller rett, dere får 2 sjanser per låt, og så går jeg videre. Og så ikke tenk, men føl. Og sånn ble plata til. Og det er helt sant, så alle takene er første take på den plata her. Oi. Og da vil jeg tilbake til Snåsa kirke, på grunn av at Joralf var jo klokker i Snåsa kirke i mange år. Og hadde et veldig sterkt forhold til Snåsa og til kirka. Så for meg så ble det på en måte litt sånn rett å gjøre det der, enn at jeg skulle tatt det med meg i et studio i Trondheim, og så spilte inn der. Har det gjort noe med ditt forhold til salmer i utgangspunktet, og kristen tro? Har det gjort noe med det? Ja, altså, det er noe i hvert fall med å forsterke det.
Men for min del så har jeg alltid hatt på en måte, jeg har alltid vært glad i salmer. Altså, mormor og meg brukte å ha meg med på frelsesarmeen når jeg var liten gutt. Så jeg brukte å være med henne der. Og det synes jeg var kjempekoselig. Og så har jeg jo alltid vært glad i tekster da, som har en mening og som betyr noe. Og så må det være herfra. Jeg er så opptatt av at det må være fra hjertet. Så klart at de tekstene rører meg. Og det er klart at salmer i seg selv er jeg jo veldig glad i. Jeg bruker å se litt sånn at den plata her er kanskje litt annerledes. Det er en sang her som jeg synes kanskje er litt sånn typisk salme, som kanskje folk tenker på som salme da. Som er den kjærlighet vil alltid vinne, som jeg bruker å se på konsertene og fleipe litt med at den kunne frelse som en har tatt med seg i morgen. Men resten til sangene det er jo sand i det. Men så klart tekstmessig så er det kanskje litt annet enn det jeg skriver da. Du har fått med deg folk på plata. Ja. Fortell litt om det. Du, det var jo sånn at når vi fikk spilt inn det her da og var ferdig med det, så tok jeg med den her innspillingen til Trondheim. Der møtte jeg en fantastisk kar som heter Snorre Busch, som hjelper meg å mikse det her da. Og så begynte vi å se litt på sangene. Blant annet når jeg satt med det, du spurte meg hvordan laget det er. Jeg satt jo her med forskjellige tekster, ikke sant? Og så plutselig kom det en samisk til meg, vet du. Bare kom. Tenkte jeg, kall verden. Og så begynte jeg å spille inn her på en demo, sant? Og så tenkte jeg, men han inderen kan jo ikke begynne å liksom begynne med noe samisk her nå, og så begynne å joik, det begynner jo å bli veldig spesielt. Og det skal han være litt forsiktig med, for at det har med respekt å gjøre. Så da sendte jeg tekstmelding til Mari Boine, vet du. Og så svarer hun at jeg har også lyst til å ha med henne, da. Men hun var opptatt helt på med innspilling selv i studiet akkurat da, men så skriver hun til meg, men vi har jo så mange unge nye nå, skriver hun. Så fikk jeg en liste med navn, blant annet Maria Mortensson stod det. Så ringer jeg Maria, og så presenterer jeg meg, og så sier hun da at, ja, hun kan komme på tirsdag hvis det ikke blir slakting. Og så tenker jeg at, ja, det er ikke så mange som bruker å svare meg det i telefonen, og så skjønner hun, jeg har vært for samisk. Og hun kommer i studio, og hører sangen, og er med og på en måte gjør den der samiske touchen min. Ja. Og det ble også veldig fint. Og så hadde jeg en låt som jeg ble veldig, veldig glad i, som heter Heimen min. Jorda fortalte meg at han vokste opp i fattige kår, der at de var så fattige at de mestet jo barndomshjemmen to ganger. Men oppi det der, med at de hadde ikke så mye peng, men så så han på den kjærligheten og den kraften i kjærligheten til foreldrene, hvor sterk den var. Og da ble det enda mer rørende, så da jeg begynte å se på den teksten, for han har jo egentlig skrevet en hylleslåt til mora og faren sin. Så tenkte jeg, her må vi ha en duett. Og da ringte jeg Trine Rein, og så sier hun, her er jo i koronatida da, så hun hadde jo ikke akkurat så travelt. Nei. Men så sier jeg, men hun hadde ikke noe studio, men en Kristian Ingebrigtsen, han er heller ikke travelt, det ikke er, så han var hjem. Så han jo hadde studio, og han jo åpnet opp døra, og der fikk hun komme inn og sang inn det duetten her da. Men som Kristian synes det var så fint, så han ble med kora han, så det ble veldig snedig her. Og så var han Joraf veldig glad i kor, så at, han hadde med så jeg fikk med meg Steinkjær Mannsangforening hjemme på det her da. Og så har vi jo spilt inn en plata med bandet og meg, og de gjestene her nå, på en måte. Når jeg nå skal ut med det her, så kjente jeg på det at den pakken jeg holder på å jobbe med nå, det er faktisk med kor. Så nå har jeg hevet det enda noen hak, synes jeg. Så nå har jeg fått en kar som heter Bjørn Sigurd Skjelbred, som har skrevet korarrangement da, til alle sangene. Så når vi skal ut og turnere med det her nå, så blir planen å ha med kor da. På de forskjellige stedene? Ja. Mm-hmm. Det er at jeg, altså her blir en sånn liten pakke som jeg sender ut til forskjellige plasser rundt omkring i Norge. Det lokale kor kan bruke det som et sånt prosjekt. Og da får kornota, vanlige nota, musikken, alt samlet. Og så kan jeg begynne å øve inn, og så kan jeg komme en dag før igjen og sånn, og så spille og øve med dem, og så kommer jeg av bandet, og så har vi konserter. Så det tror jeg blir veldig fint. Mm-hmm. Det startet i Melhus kirke, og jeg var til stede og kan bekrefte at det var veldig fint. Ja, det startet der. Og så er det jo noe med dere, og så er jeg jo også motambassadøret. Og når jeg hette på med turnen der i mange år, så jeg det der med ungdommen, hvor artig det var å kunne være med å løfte opp dem også. Så da bestemte jeg meg, som sagt, nå har vi en der duett med meg og Trine.
Og at vi er ikke på turnéen i lag nå på denne runden, så da tenkte jeg at men noen må jo fylle inn den biten der da. Så da er planen min å finne inn noen lokale da, upcoming stjerner, som da kan få være med på de konsertene her også, og synge den duett med meg hver kveld da. Mm. Der de får navnet på plakaten, får stå med proff lyd og lys og være med på det her, og det synes jeg også er veldig fin greie å få lov til å gi da, for jeg tenker litt sånn, enn om noen hadde ringt meg når jeg var 16-17 år og gikk på musikklinja og sagt at du, her konsert i byen, vil jo være med oss og synge, det har jo vært kjempestas. Mm-hmm. Så det er jo noe som jeg prøver å få til med prosjektet her da. Ja, ja. Så spennende, så nå blir det altså turné de neste månedene. Ja, vi skal i hvert fall ut og spille nå, og jeg gleder meg, og jeg håper at folk sjekker ut denne plata, for den ligger jo på Spotify, men med at den kom i den koronatida så har ikke jeg fått turnert med for noe, og det er klart at nå gleder jeg meg til å ut og få spilt det. Så det var altså bare en oppfordring til seerne våre også, gå inn på Spotify og sjekk ut Viljens Kraft, som er navnet på plata til Jeanne, og lykke til med turnéen. Tusen takk. Da må vi gå inn i avslutningen av kveldens program, om vi vil eller ei. Det må vi. Ja, men vi har blitt litt klokere med tanke på bibeloversettelsesarbeid. Nå skal jo det veldig lite til da, for at vi skal bli litt klokere, men ok, ja. For deg selv, sier. Men vi har også blitt litt utfordret, og ikke minst inspirert av de tre energifulle kameratene som har brettet opp ærmene og gjør en forskjell i Drammen. Det er i hvert fall sant. Mm. Og så har vi blitt litt mer nysgjerrige på å høre denne salmeplata til Jeanne Torsvik. Ja, og vi håper jo på at dem som sitter hjemme sitter med litt samme følelse som oss to her i studio. Mm. Uansett, tusen takk for at du følger med på kanalen. Vi er glad for alle seerne våre, og det er motiverende at det blir flere og flere for hver måned som går. Men for at vi skal få fortsette å lage verdifull underholdning her på TVN, så trenger vi flere faste givere og støttespillere. Vær gjerne med og gi en gave til Vipps-nummeret som kommer på skjermen nå, eller bli fastgiver på bidra.tvl.no. Ja, og så vil jeg gjerne også legge til, følg oss på Facebook, TVL på Facebook, for der oppdaterer vi og legger ut programmer som er aktuelle og det som skjer på kanalen. Ja. Og med det så ønsker vi deg en solrik, god og himmelvendt påskeuke, der du får løftet blikket og der du kan se din egen verdi, for du har nemlig en helt egen plass i Guds puslespill. Det har du, Rune. Det høres bra ut. Er ikke det fint å tenke på? Det er jeg fornøyd med, ja. Ja. Vi ses igjen søndag 14. april. Ha det bra. Ha det bra.